Nå skal vi se på et verktøy som heter JS Fiddle, som er et fantastisk verktøy når vi skal gå i gang med å lære grunnleggende webprogrammering. Først av alt, gå til jsfiddle.net og lag en konto. Mens dere gjør det, så kan dere pause denne videoen her, og når dere har laget kontoen, så kan dere fortsette videoen. Da håper jeg dere har en konto klar, og nå skal jeg gå litt gjennom JS Fiddle og vise litt hvordan vi bruker det. Når vi lager en moderne webside, så består den av tre hoveddeler. Vi har en HTML-fil, der vi har innholdet. Vi har en CSS-fil, som styler innholdet, så at det ser bra ut. Og så har vi en JavaScript-fil, som inneholder programkoden som vi gjør at siden kan være interaktiv. Og JS Fiddle lar oss se alle disse tre filene på en gang, samtidig som vi ser resultatet, altså hvordan dette vil se ut når den siden er ferdig. Jeg logger inn her nå, og har en fiddle klar. Under settings her så kan jeg velge layouten, og jeg kan classic, columns, bottom og sånn. Og jeg foretrekker en write results, men der kan dere gjøre litt hva dere vil. Her kan man også leke litt rundt med de andre innstillingene. Line numbers er på som default, den bør dere absolutt ha på. Ellers kan dere teste ut hva dere er komfortabel med. Autorun er av som default, og det kan en godt få lov til å være, i hvert fall i starten. Så, her starter jeg med å gi fiddelen min et navn. Jeg tenker min kan få lov til å hete Hei Verden. Og ta en underscore i stedet for mellomrom. Jeg kan også gi den en beskrivelse, men det gjør jeg ikke her. I det øyeblikket jeg nå har gitt denne fiddelen min et navn, og begynner å lage kode, så er den public. Det vil si at alle i hele verden kan gå inn, se koden min, og gå inn og jobbe med den. Her har jeg nå HTML-filer på toppen, så har jeg JavaScript-filer på midten, og så har jeg CSS-filer på nederst. Og results her borte, det er hvordan siden vil se ut når den er ferdig. Så jeg starter med å legge inn litt sånn standard HTML-kode. En doctype, som forteller hvilken type dokument dette er. Og så har vi en head. Og legg merke til når jeg trykker på head her, så blir det en head her nede også markert. Så det vil si at alt som er imellom den HTML-taggen head og avslutningstaggen head her, er en del av hodet på HTML-filen. Den har fått titelen Hei Verden, for det tenker jeg er passende startoppgave. Og så har jeg en character set UTF-8. Det betyr hvilken type tegn den kan bruke. Og UTF-8 gjør at vi kan bruke æ, ø og å, som er veldig hendig. Så kommer det en HTML her. Og så kommer body. Og så avsluttes body her. Alle disse HTML-tegnene har en start og en slutt-tag. Og den slutt-tagen har en sånn slash foran. Det er noen få unntak, men de fleste har det. Og så avsluttes hele HTML-filet der. Her nå, så skal jeg nå legge inn litt HTML-kode. Så, jeg starter med en H1-tag, som er headingen, skal være en overskrift. Og god programmeringsskikk eller HTML-standard er at alle elementene skal ha en unik identifikasjon, så at man kan identifisere hvert enkelt element. Og det gjør jeg med å skrive id er lik gåsøyne, og da ser du at når jeg skriver første gåsøyne, så hopper det avsluttende opp samtidig automatisk. Det er sånn autocomplete. Og her skal det ha en unik id, og jeg kaller mitt bare element 1, for å ha en som jeg vet ikke er brukt. Og så avslutter jeg den HTML1 med en sånn krokodilletegn, og da lager han avslutnings-HTML1-taggen her nede. Og innenfor der så er det altså, hva skal det stå i den headinga? Nei, i den, ja, i headinga. Og hos meg så skal det stå Hei Verden. Og da er jeg klar til å kjøre koden min. Så nå trykker jeg Run. Og da kommer HTML-siden min opp her. Hei Verden. Og
så har jeg da her oppe nå Keys Fiddle, og så brukernavnet mitt er Bolga 2. Og så kommer det en kode bak her som er til akkurat den sida som jeg har her. Og så kommer det et nummer bak her som er et versjonsnummer. Så nå er jeg på versjon 1. Og den første versjonen 0 var jo en blank side. Så nå har jeg en side med en blank bakgrunn. Så tenker jeg at nå venter jeg litt med JavaScriptet, og så skal jeg gå inn og så skal jeg style den siden litt, så den ser litt finere ut. Så jeg kan ta for eksempel bakgrunnsfarger. Og i CSS så kan man gå inn på elementene, og så kan man style de, altså hvordan de skal se ut. Så nå tar jeg body, og så tar jeg en krøllparentes, og så skriver jeg background color. Background strek color. Kolon. Og så må jeg gi det en farge, for eksempel light blue. Og så avslutter jeg den stylen med et semikolon. Nå kan jeg run kode. Nå ser jeg den godtok ikke den, og så ser jeg at jeg highlightet background color. Og da ser jeg at når jeg skriver background fail, det skulle være en K der. Og nå ser jeg fargen her viser at det er OK. Gjør til run. Nå får jeg bakgrunnsfarge her. Her oppe nå så kan vi se at nå er jeg kommet til versjon 3 allerede. Men jeg kan endre 3-tallet til 1. Trykk enter. Og så ser jeg hvordan så det ut når jeg var på versjon 1. Nå går jeg tilbake til versjon 3. Og sånn så det ut når jeg var på versjon 3. Så kjører jeg bare koden. Og vi var kanskje til og med muligens kommet til versjon 4. 3. Og sånn. Run. Der. Hei verden. Med en bakgrunnsfarge. I og med at det her oppe hadde gitt headinga en ID, så kan jeg referere direkte til akkurat det elementet der det står hei verden her borte. Og her står det med svart skrift, og nå kan jeg endre den. Så nå går jeg på CSS-styren. Og siden jeg skal referere til en ID, altså et spesielt element, så tar jeg hashtaggen. Og så skriver navnet på den ID-en. Og så kan jeg referere til den. Men før jeg kan gjøre det, så må jeg vite hva den ID-en er. Og her oppe så var det element 1. Så hashtag. Og så tar jeg element 1. Så tar jeg krøllparentes. Color. Kolon red. Og semikolon til slutt. Alt i CSS-style så har vi en semikolon på slutten av hver linje for å indikere at vi er ferdig med den. Trykker run. Ja, skal vi se. Har jeg skrevet noe feil i koden min, tror? Tror den skal være riktig? Ja, her er den, ja. Hei verden. Med rød skrift. Så nå har jeg vist hvordan, forhåpentligvis litt, hvordan CSS-stylen og HTML-elementet virker sammen. Det neste jeg gjør nå, nå skal jeg legge inn litt JavaScript for å få litt sånn interaktivitet inn i dette her. Så jeg går på JavaScript-elementet. Og egentlig, siden jeg ikke skal gjøre så mye mer med CSS, dette er et programmeringskurs, så gjør den bare litt mindre, så jeg får mer plass til JavaScript-koden min her. Så, nå skal jeg referere til elementet som, der det står hei verden, og så skal jeg ved hjelp av JavaScript endre farget der. For det kan jeg også gjøre. Da må jeg vite noen HTML-koder og JavaScript-koder, så
Document. Dot. Get. Og det jeg sier her, dokument, da refererer han til hele dette HTML-dokumentet. Og se get element. Og nå må vi ikke tenke på at den her oppe i den her element, get element betyr få tak i et eller annet, sånn som for eksempel H1 eller body eller noe sånt, som har en ID. Så get element by ID, og der skriver jeg navnet på ID-en, som er element 1. Og så bak den parentesen her nå, så kan jeg style det. Style, punktum, lik blue. Og så en semikolon på slutten. I JavaScript så trenger du ikke alltid en semikolon. Men det er god praksis å alltid legge den inn. Så den koden her sier get document, nei document, så er altså hele HTML-filen, get element by ID, som er det elementet her. Og så sier han style, og det betyr at vi skal gjøre et eller annet CSS-greier, og color er den samme som vi gjør her, men i stedet for red så ser den til blue nå. Hvis jeg nå kjører koden, så vil han først hente inn siden, med svart høy verden. Men før vi rekker å se det, så vil han allerede endre den fargen til rød. Og så kommer JavaScript-koden og endrer den til blå til slutt. Og det går så fort at det ser vi nok ikke. Nå skal jeg trykke run. Og der er den blå. Jeg skal ta to sånne helt enkle ting til i den JavaScriptet her, for å hjelpe dere litt mer i gang. Så det jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal få den siden her ved hjelp av JavaScript til å spørre etter navnet ditt, og så skal den si hei, og så navnet ditt. Så da utvider jeg bare den JavaScript-koden her. Gjør ingenting om du har en blank linje imellom. Det gjør det bare mer lesevennlig for oss. Så først må jeg lage en variabel. Og da skriver jeg var, som forteller JavaScript at dette skal bli en variabel, og så må jeg gi variabelen et navn. Og da kaller jeg den bare navn. Og så tar jeg et likhetstegn, og så forteller jeg hva skal være inni den variabelen. Nå kunne jeg satt gåseøyne, og så bare Håkon der, men det hadde ikke vært noen mulighet for å endre det etterpå. Så derfor så tar jeg bort den, og så skriver jeg prompt, som vil si at det kommer et sånt her prompt-vindu som popper opp, og så skal jeg stille meg et spørsmål, og det spørsmålet skal være, hva heter du? Så et spørsmåltegn etter det, og så et semikolon til slutt. Så det han gjør da, da lager han en variabel som heter navn, og så kjører han et prompt, en liten vindu som dukker opp altså, og så spør jeg, hva heter du? Og så er det et tekstfelt der du kan skrive det inn, siden det er en prompt, og så kan du trykke OK. Så nå har vi en variabel, og så skal vi gjøre noe med det som står inn i den variabelen. Og da kan vi ta document write. Document write. Og det den skal skrive er hei. Og deg, for eksempel, og så lage et lite mellomrom bak deg, og så bak de gåseøyene, det som står inne i gåseøyene kommer til å stå helt bokstav for bokstav, så tar jeg mellomrom, pluss, så et nytt mellomrom. De mellomrommene er bare for at det skal være lettere for meg å se koden, JavaScript er ikke avhengig. Og så skriver navnet på variabelen, som heter navn. Så går jeg ut, og så legger jeg på en semikolon til slutt. Den vil da først prompte, nei, først vil den lage en variabel, så vil den prompte deg og spørre hva skal det stå inn i den variabelen.
Så vil han ha document right, og så vil han skrive hei på deg, og så vil han lage et legg til det som du har skrivet inn i den prompten. Hvis jeg har gjort dette riktig nå, så vil det virke, men det finner vi ut. Nå trykker vi bare run. Og her står det, hva heter du? Og jeg heter Håkon. Og når jeg nå trykker OK, så skulle det dukke opp her. Og, nei, under her. Og det gjorde det ikke. Da har jeg nok gjort en liten feil. Da må vi gjøre en litt rask feilsøking. Skal vi se. Der har vi den. Den dokument. Nå tror jeg vi er der. Vi prøver en gang til. Run. Hva heter du? Nå kan vi prøve noe annet. Truls. Bare for å være sikker på at vi får den riktige. OK. Hei på deg, Truls. Kom det her oppe. Så det jeg har gjort her er at jeg har brukt Fiddle med en HTML og en CSS-fil og en JavaScript. Og jeg er nå på versjon 11. Jeg skal legge lenke til den her sånn at dere kan åpne den selv. Og så kan dere gå inn og endre og redigere. Nå står det på versjon 11. Hvis jeg nå har trykt set a space, så vil dette ha vært som versjon 0. Og dere kan trykke fork for å lage deres egne varianter av dette her også. Da vil jeg foreslå at dere bruker JS Fiddle når dere skal løse oppgaven som ligger på Canvas. Lykke til!